Jeg heter Are Hagen Lepsøy, er avdelingsleder for rør på Large Project i Oslo. Det som gjør arbeidsdagen min godt, som jeg får noe ut av, er å hjelpe andre. Føle at jeg har en betydningsfull hverdag. De største utfordringene er vel egentlig det å få tiden til å strekke til, og å være på alle steder samtidig. For å jobbe med store prosjekter, så må du være strukturert. Du må kunne klare å håndtere kontrakter. Og du må få dine medarbeidere til å jobbe sammen som et godt lag. De som jobber hos Caveron, de er alltid glad.